Journalisten Peter får et anonymt tips om en finansskandale. Daniel Verås har underslått 2,3 millioner kroner. Som involverer hans egen bror. Bevisene, filene, adressene, kontoene, alle fakta peker mot Daniel. Jeg vet hvem kilden er. Avsløringen får store konsekvenser. Og kan dermed heller ikke utelukke at noen er blitt lurt. Det er ingen som har blitt så rik så fort, så uforklarlig noen gang i Norge. Men han er en del av noe større. Dette handler om veldig, veldig mye mer penger. Hva er det han skriker? Andreas! Mammon, ny serie, starter første nyttårsdag på NRK1.